Hei, Øyvind. Hvordal, du er vår hjørdagslest, og velkommen skal du være. Vi er jo interessert i å høre om din deltakelse i Fast and Dress. Det er jo et av de fire store havseilasene, de såkalt 600 Miles Races. Hvor de andre er Sydney Hobart og Caribbean 600 og Middle Sea Race. Som jo alle er veldig krevende, og av dem så er det kanskje Sydney Hobart og Fasten som er de aller mest krevende, skulle jeg tro. Og i år var det jo intet unntak. Det var et meget friskt race. Og du kan jo fortelle litt hvordan det var. Ja, altså egentlig så kom det her jo veldig uventa for meg. Altså, jeg er jo egentlig ikke aktiv regattaseiler lenger i det hele tatt. Men jeg har skrevet en del pressemeddelelser og medieting for Beneteau, og spesielt de first-båtene som Seascape har utvikla. Og så fikk jeg plutselig en telefon 3 dager før start, var det vel, om jeg ville komme og seile Fastnet Race. Og jeg er jo oppvokst med Fastnet Race, med, akkurat som du var inne på tidligere, som en veldig sånn stor mytologisk størrelse, nærmest. Det er jo en kjempestor ting. Så da sa jeg jo ja med det samme og fløy til England. Og plutselig sto jeg jo om bord på en båt sammen med ja, Sam Manuar og flere andre proffseilere og skulle seile Fastnet Race. Og det var jo en veldig uventa og plutselig ting å stå i. Og alle visste jo at værmeldingen var veldig, veldig tøff. Så når vi gikk ut før start, så var vi jo egentlig rigga opp med stormfokk, og alt var barbert ned og ja, vi hadde bundet og stua ting vekk og visste godt at første dagen av natten ville bli veldig, veldig tøff. Også pga. sjøgangen. Altså, det er ikke bare vindkast som kunne, ifølge de værmeldingene vi hadde, faktisk kunne nå helt opp til 50 knop. Men også tidevannsstrøm mot vindretningen. Så vi kunne få veldig, veldig grov sjø i The Solent. Men vi kan vel skille dette racet ganske klart fra 1979, The Fastnet Disaster, Ja, hvor en 19 annen. mennesker omkom. Men da visste jo man ikke om dette været. Det kom jo ut av en sekk i Irkesjøen og totalt uforberedt på veldig mange. Nå visste dere at det ville bli mye vind, så dere hadde, som du sier, dere hadde giret dere ganske godt ned. Ja, og vi visste også at det ikke ville vare så lenge. Altså, vi visste at det ville vare 12-14 timer eller noe sånt, hvor det liksom var veldig hardt, da, og at det så ville avta etterfølgende. Og det er jo en helt annen situasjon å stå i. Altså, vi hadde veldig, veldig gode, solide informasjoner om været. Også fordi at om bord hos oss hadde vi Jori Gjermann, som er ham som hjalp forrige Van de Globe-vinner med værruting. Og som er sjef for det slovenske værtjenesten, og som er nok en av verdens beste værfolk til seilere. Han var med om bord hos oss. Så vi hadde jo den best tenkelige hjelpen på navigasjon og strategi og ja, værruting i det hele tatt. Dere seilte en relativt ny båt, Beneteaus nye First 36. Fortell litt om den. Altså, First 36, det er jo et forsøk på å eller gjenoppfinne First-serien, kan man nesten si. Som jo har kanskje halta litt i mange år. Og har bruk for å bli gjenoppliva på en eller annen måte. Og Seascape-folka har liksom fått til oppgave å gjøre det. Først kom jo de tidligere Seascape-båtene til å bli en del av First-serien, men de er ganske små båter. Så nå har de så utvikla den første egentlige modellen som er laget i samarbeid med Beneteau, som er First 36. Da. Og det er jo egentlig ikke en racingbåt, det er en performance cruiser. Men den atskiller seg jo først og fremst ved å veie, jeg mener jeg, 4,8 tonn, som er betydelig lettere enn andre tilsvarende båter. Og dermed så planer den jo. Den har en veldig lav planingsterskel. Og er bygget for øvrig altså med en moderne performancebåt. Men har seilegenskaper som ligner mer på racingbåter enn hva konkurrentene kanskje har. Det er jo sammenlignet med X, for eksempel, som jo har cruisingbåter som er raceorienterte.
Ja, men altså her har du lettvektsbåt da, som nok ikke krysser like godt som en X, men til gjengjeld planer veldig mye lettere og seiler betydelig fortere på åpne frisk vind. Rigg og sånne ting, var det karbonrigg Den og hadde kulvinger, ja, den hadde karbonrigg, ja, og egentlig var veldig godt utstyrt med instrumentmessig og med seil vel egentlig også. Bortsett fra at vi hadde noen huller i seilgarderoben. Vi hadde ikke en J4 for eksempel, som det ville nok ha vært et godt seil å ha i flere anledninger. Så vi hadde jo en forholdsvis stor treer som var altfor stor i hard vind. Og så måtte vi gå rett på stormfolk etter det. Og det var jo et hull der som ikke var helt optimalt. Og så mangla vi noen sløreseil også, egentlig. Så det var noen huller der som gjorde at vi kom til å mangle litt her og der. Men fortell litt hvordan det første døgnet var. Altså jeg var jo egentlig faktisk overhodet ikke bekymra, må jeg si. Dels fordi at jeg visste det var en veldig solid og ny båt. Og dessuten er vi omgitt av stort sikkerhetsapparat i dag, så det er ikke noe å være så bekymra for. Og først og fremst så hadde vi jo et helt fantastisk crew. Altså vi hadde to aktive profesjonelle seilere og en tredje med en profesjonell bakgrunn. Og gode folk på alle poster, egentlig. Så i starten så var jeg jo bare happy. Altså, jeg syntes det var fantastisk. Vi kom ut gjennom Needles, og båtene hoppa rundt, og det var et helt fantastisk syn, egentlig. Og vi gikk bra, og vi hadde jo egentlig ikke noen problemer i det hele tatt. Det eneste problemet jeg hadde, var at jeg ikke hadde noe vanntett seiletøy. Altså, og det skjønte jeg jo liksom ville bli litt alvorlig, faktisk. Fordi at det er jo 4-5 døgn hvor det ikke er noen mulighet for å få tørka tøy. Så hvis du skal være sjaskvåt i 5 døgn, og veldig mye av det seiling i hard vind, da, og det er kaldt om natten og sånn, så ville det bli et problem. Og det ble det også. Jeg holdt på å fryse i hjel, for å si det rett ut. Det var ordentlig, ordentlig kaldt. Så det var mye det jeg slet med, var egentlig å holde varmen, da, fordi jeg var så våt. Altså. Men utover det så vil jeg jo si at når sjøen er så urolig, da, og det var ikke fordi vi hadde 8 meter bølger eller noe, men vi hadde forholdsvis høye bølger og veldig steile og uforutsigelige bølger. Og da er det veldig lett å slå seg, ganske enkelt. Altså, man er nødt til å holde seg fast hele tida. Og den minste lille bevegelse rundt på dekk eller under, også kanskje enda mer inni båten, er ganske farlig. Og det var det vi hørte. Vi hadde jo VHF selvfølgelig på kanal 16, og vi hadde jo redningsoperasjoner og Maydays kjørende hele tida, faktisk. Det var veldig, veldig mye helikopter i luften, og det var en båt som sank, og 4-5 som mista masten. Og det var mye redningsoperasjoner, da. Og veldig mange av dem handla jo om folk som hadde slått seg, og noen av dem ganske alvorlig. Vi hadde jo også navigatøren knakk jo nærmest nesen og hadde blod i hele ansiktet. Og det å passe på seg selv, da, kan man si, det var jo egentlig kanskje hovedoppgaven. Å seile båten var jo egentlig ikke så veldig vanskelig når først seilene er revet og satt opp som de skal. Så seiler du jo kryss, og så går det jo egentlig greit. Man skal bare holde seg godt fast og passe på seg selv. Hvordan gikk det med søvnen da? Første natten så hadde vi jo egentlig avtalt at det ikke var noe desidert vaktsystem. Så vi hadde egentlig bare alle mann på dekk som utgangspunkt. Så vi satt jo egentlig på rekka med veldig få unntakelser hele første dag og hele natt. Og innførte egentlig først et vaktsystem morgenen etter. Og da kjørte vi fire på, fire av, 3 timer. 3 timersvakter, og de kjørte vi egentlig hele resten av reisen. Men altså, det var hardt, altså, vil jeg si. Det tror jeg alle var enige om, også om bord. Også de som hadde vanntett seilertøy på seg. Fordi at det var jo ikke bare
én front vi hadde. Vi hadde jo, fikk jo en ny kule i Irskesjøen også, med opptil 35 knop og en minst lige så høy sjø der. Og det siste stykket i den engelske kanalen, det var jo så med på åpen vinkel, da, med asymmetrisk spinnaker gjennom der, 200 mil nesten med det. Også med vinden opp til, ja, 30-35 knop, og i, ja, mye av tiden 25-30 knop. Så vi hadde mye hard vind, da, veldig mye hard vind, og det er slitsomt, altså, og du får jo ikke, plutselig så skjedde, det skjedde jo ikke noe alvorlig med oss, men det var jo fall som røyk, og skjøter som røyk, og seil som blåste i vann, og vi hadde jo de sedvanlige problemene som man har, som gjør at, ja, plutselig så skal alle man på dekk og gjøre et eller annet, så søvn var jo ikke noe man fikk så veldig mye. Men frem til Land's End så var det bankekryss, da. Ja, bidevin i hvert fall, da. Vi sto vel langs land der, siste langstykke, og så døde vinden, så drev vi rundt i vindstille ganske lenge om natten der. Og så kom den front nummer to, som også var kryss, eller da sto vi nesten opp, vel, ja. Men bidevin da, i hvert fall. Og så ble det vindstille igjen, så lå vi og drev rundt litt sør øst må det bli fra Fastnet. Vi kunne se Fastnet, men da var det helt speilblankt på vannet. Så da lå vi og drev der i en hel formiddag vel. Og langt først ut på ettermiddagen fikk vi litt vind, måtte seile tilbake igjen faktisk for å finne landbrisen. Og så kom vi rundt om Fastnet, og da vendte vinden sydlig. Så det var egentlig kryss igjen. Så hadde vi kryss, da hadde vi krysset i 3 døgn og skulle tilbake igjen, og da var det kryss igjen. Men så åpnet vinden, vinkelen seg gradvis, da. Så vi fikk først bidevind, og så en skarp slør, og så en litt mer åpen slør. Og så fra Silly Islands, eller Land's End, til Cherbourg hadde vi 150-60 grader. Så da hadde det et slørreseil, så dere kunne få litt fart opp den. Ja, da seilte vi faktisk med, og det som er med proffe seilere, det er jo at de er ikke redde for noen ting. Altså, de heiser jo i forhold som de fleste ville tenke at det var helt vanvittig hodet å tenke på å sette en spinnaker, så setter de den største, ikke sant? Sånn, det var jo helt crazy. Fullt storseil og masthead spinnaker i veldig, veldig mye vind og høysjø. Så da var det jo høy stemning og veldig intenst vi å trimme spinnaker, og vi blåtsa jo selvfølgelig innmellom, og nådde vel opp på 21,4 knop, tror jeg. Altså, det her var egentlig en turbåt som sjelden kom under 16 knop i flere timer. Altså, vi lå jo 17, 18, 19, 20 knop i lange perioder, og det vil jeg si en av de villeste seilopplevelsene jeg noensinne har hatt. Altså, det var helt fantastisk. Også å få lov å seile sammen med så gode folk. Ja, det må ha vært veldig morsomt å seile en sånn båt i opp mot 20 knop. Det gir jo en eget seileropplevelse, selvfølgelig. Ja, det er jo, altså, jeg kommer jo fra jolleseiling, og jeg har alltid savnet den typen opplevelser, da, i kjølbåter. Og endelig kommer det en kjølbåt som henvender seg jo like mye, altså til turseiler egentlig. Kanskje med litt regattaambisjoner, men den kan jo gi de opplevelsene som vi som kommer fra jolle synes vi liksom var det aller kuleste. Altså, det er å gjøre planing tilgjengelig ganske enkelt, tror jeg. Det er vel litt det som er kjernepunktet ved den båten egentlig også. Jeg ser for meg en familieseiler som kommer opp Sørlandskysten på en dag med frisk sønnavind, og får plan på en sånn båt. Det må jo være en enda opplevelse. Ja, og man kan bruke en Code Zero på rulle, altså, så kan hvem som helst gjøre det. Altså, man behøver ikke å være proff for å få det til. Det er jo, synes jeg, et veldig vesentlig aspekt ved noen av disse nye båtene som kommer nå, da. At de kan tilby seilopplevelser som har vært forbeholdt professionelle seilere tidligere, at nå er det plutselig ganske lett tilgjengelig. For 2 år siden så bestemte man at man skulle bytte innkomstplass fra Plymouth til
Frankrike til Det bor, ja. Ja, ikke sant? Og det var litt omdiskutert. Hvordan gikk det? Du har ikke svært fast til stille, så kanskje ikke noe å sammenligne med, men hvordan synes du det var? Nei, altså, jeg har ikke noe å sammenligne med. Altså, det som jeg hadde jo gledet meg egentlig til å se Utkim-trimaranene og Imokane og alt det. Men før start ved Kaos, så så vi dem jo aldri. For de kom jo aldri, de ligger jo ikke i samme havner som vi lå i en havn i utenfor Southampton, i Hamble. De kom ikke ut på Kaos, riktig. Og alle de store franske båtene, de seilte jo rett fra Frankrike rundt om Kaos og startet på direkten. Så hele den Race Village-opplevelsen kom jo faktisk ikke riktig i England. Den kom i mye større grad i den andre enden, i Frankrike, for da havna vi jo alle sammen samme stedet. Så da var det jo stort øltelt og masse festivitas, og alle båtene lå der og sånt. Så for meg var det helt topp. Du var altså en av, skal vi si, noen norske seilere. Det var Ender Pearl som var med, der var det en del norske med ombord. Og så var det jo Aksel Magdal som navigerte på Wind Whisper, den polske Volvo 65-båten. Men ellers var det kanskje ikke så mange nordmenn med i Fastnet. Det er jo vanligvis ikke det. Nei, det er vel ikke det. Altså, heller ikke. Nå er jeg jo i Danmark, og vi hadde en dansk båt med i klassen under oss. Og det var den eneste faktisk der. Så det var veldig mye, ja. Veldig lite skandinavisk seiler med, faktisk. Så ga dette mer smak, og skal du kjøpe et seiltøy, så er det vel en mulighet for det. Det er i hvert fall, det er i hvert fall helt sikkert. Jeg skal ha, det var egentlig et bra seiltøy jeg hadde, men det viste bare ikke å være vanlighet. Når du sitter og blir spilt ned på den måten i lang tid, så er det jo altså veldig mye seiltøy som oppgir. Altså, det var jo mange av de andre opplevde det samme. Men altså, ja, ja, det her var jo ganske smertefullt og slitsomt. Altså, det var ikke innimellom, var det er veldig mye ups and downs som det jo er med seiling generelt. Her var det bare å trekke det ganske langt, ikke sant? Jeg har jo gjort mye merkelige ting i båter før. Og ja, akkurat hvis du spør meg i dag, så vil jeg si at jeg nok ikke kommer til å gjøre det igjen med det første. Men når det går litt tid, så vet jeg om meg selv at jeg nok kommer til å si ja neste gang noen ringer. Altså, som et tilbud, det tror jeg. Du har jo et eget båtprosjekt. Hvordan ligger det an for øyeblikket? Ja, det er den båten jeg sitter i nå, som er rundt meg her nå. Og den... Ja, den fikk litt juling her i fjor på en seilas til Norge, så nå jeg skal bygge om kjølesystemet. Det er senkekjøl, det er faktisk det som ligger rett her. Ja. Det er en kjølekasse. Der går kjøl nå og ned, og det systemet fungerer ikke helt godt nok. Også på bankekryss så er det litt for mye slipper. Så jeg skal gjøre noe med det, og rosystemet er også litt, jeg skal tune riggen litt annerledes, så det ligger litt stille akkurat nå, fordi at jeg skal finansiere alt dette her, og det tar litt tid. Men du bor mye i båten, er du ikke? Jeg bor mye i båten, ja. Så jeg har jo kjempestor glede av den, jeg har jo masse, og har mye, akkurat i år er det veldig litt seiling i båten, da. Men så da blir det mye havneliv, og det er i og for seg også fint, som jeg har sett på andre folks båter. Øyvind, takk for en interessant prat. Dette kan du se på selvmagasinet.no i morgen tidlig, eller lørdag morgen, og også på vår podcast. Så du får ha en riktig god helg. Lige måte. Takk for at jeg fikk være med.